Statsminister, ordfører, stortingsrepresentanter, politikere og redaktører, og alle dere andre som har kommet hit i dag for å delta på denne konferansen. For 3 år siden begynte ombudet sitt systematiske arbeid med hatefulle ytringer. De så at dette bredte om seg i samfunnet. De så at mange av de samme gruppene som opplever diskriminering, også utsettes for hatytringer. En jevn strøm av hatytring over tid skaper sosial eksklusjon, polarisering og en slags aksept for nedvurdering av andre. Alle velkjente triggere for nettopp diskriminering. Gjentatte hatytringer som retter seg mot utvalgte grupper kan bidra til å legitimere trakassering og diskriminering av grupper, men også av enkeltpersoner. I den offentlige debatten så kan man få inntrykk av at fenomenet hatytringer oppsto med de digitale mediene. Og det er selvfølgelig ikke riktig. Hatytringer er ikke et nytt fenomen. Opp gjennom historien så har hatytringer blitt brukt bevisst i krig og konflikt som et redskap for å berede grunnen for og legitimere forfølgelse, drap, hat, diskriminering av utvalgte mennesker. Selv om hatytringer ikke oppsto med frekvensen fremveksten av digitale medier, er det samtidig ingen tvil om at disse fungerer som et nytt og svært effektivt redskap for å spre hatytringer til store deler av befolkningen. Som vi skal se fra denne undersøkelsen som LDO legger frem i dag, så er det særlig én gruppe som utsettes for mye hatefulle ytringer på nett. Det å tilhøre en gruppe som systematisk er utsatt for og utsatt og marginalisert på en kommunikasjonsplattform, Facebook, som 3 millioner nordmenn bruker hver dag, det gjør noe med deg. Dette virker negativt i forhold til å bli integrert og motivert for å bli en del av dette demokratiske samfunnet. Og det svekker tilhørigheten til det norske samfunnet. Svekket tilhørighet til storsamfunnet og lav tillit til myndighetene kan i sin tur bidra til radikalisering av unge mennesker. For 1 år siden så kom Solberg-regjeringens strategi mot hatefulle ytringer. Den er viktig, og den er nødvendig. Nødvendig fordi det florerer med hat og hets mot grupper og enkeltpersoner. Flere opplever dette daglig. På nett er det særlig vanskelig å vite hvem som har ansvaret, og hvordan man skal håndtere slike ytringer. Facebook er ikke et privat sted, det er et offentlig rom. I undersøkelsen som vi skal presentere for dere i dag, kommer det frem at halvparten av befolkningen avstår fra å delta i den offentlige debatten på nettet, fordi tonen rett og slett er for tøff. Det er et stort demokratisk problem som bør bekymre hele det politiske Norge. At over halvparten avstår fra debatt på grunn av hat og hets og negative ytringer, viser at hatefulle ytringer ikke bare rammer den enkelte, men det er et samfunnsproblem. Og vi i LDO, vi ønsker med dagens konferanse å bidra til en anerkjennelse og erkjennelse av at dette er et problem. I en tid hvor den offentlige debatten i stor grad flyttes fra radio, TV og aviser og til sosiale medier, så er denne utviklingen veldig alvorlig. Hvordan skal meninger formes i vårt samfunn? Og hvordan skal vi sikre en opplyst og god debatt for fremtiden? Det er mange aktører her i dag som kan svare på dette. Vi har vært heldige å få forskere, mediene selv og politikere. Vi har dem alle her i dag, og det er vi veldig glade for. Men det jeg faktisk er aller mest glad for, det er at vi har fått statsminister Erna Solberg til å åpne denne konferansen. Det er jeg glad for på mange måter, men aller mest fordi det viser hvor viktig og alvorlig dette problemet er, og at regjeringen tar problemet alvorlig. Så vær så god til statsminister Erna Solberg. Du er så stille at jeg må gå på bad og kaste opp. Vi kan rett og slett ikke la en sint misforstå få leve. Du hører at livets rett. Det er 2 av veldig mange kommentarer som Ingrid Økland fikk etter at han opptrådde på TV med en fantastisk sangstemme. Hun ble født med kreft på begge øynene,
og har hatt glassøye fra han var liten. Jeg tror for de fleste av oss så opplever vi dette som både sjokkerende og provoserende. Men det er altså ikke et unikt eksempel på språkbruk på nettet, det er faktisk ganske hverdagslig. Disse kommentarene kom for noen år siden, men det er akkurat like aktuelt i dag, og kanskje selv mer aktuelt i dag. Jeg besøkte en skoleklasse på Haugåsen ungdomsskole i Fredrikstad tidligere i høst, og vi snakket nettopp om dette. De jobber intensivt med arbeidet mot ekstremister. Og de snakket om språk vi bruker på nettet, og at det språket er annerledes enn det vi sier ansikt til ansikt med hverandre. Tonen på nettet er tøffere, og mange går ofte lengre på nettet enn det man gjør når man ser andre folk inn i øynene og snakker med dem. Men det må likevel ikke glemmes at det er like tungt, det er like sårende å lese hatefulle og rasistiske kommentarer på nettet som det hadde blitt hvis man hadde sagt det ansikt til ansikt. Og rasisme, hat og fordommer har ingen plass i det norske samfunnet. Derfor må det jobbes på flere fronter for å motarbeide hatefulle ytringer. Regjeringen har satt arbeidet høyt på dagsorden. Ja, vi startet med en konferanse for noen år tilbake, hvor nettopp Ingrid Haukeland var en av de som snakket. Det ledde til at vi for ett år siden lanserte en strategi mot hatefulle ytringer. En rekke av tiltakene rettet mot barn og unge, fordi vi vet at gode holdninger formes tidlig, og unge mennesker er mer sårbare for denne typen uttrykk enn det er kanskje de som er mer gavet og eldre. På mandag lanserte regjeringen nettsidene hatytringer.no. Der kan både unge og voksne finne informasjon om hatytringer og hva de skal gjøre hvis de opplever hatytringer. Samtidig ble kampanjen Ikke greit lansert. Den retter seg mot foreldre og lærere og bevisstgjør at det er mange unge som opplever hatytringer på sosiale medier uten at de voksne, de rundt dem, får det med seg. Så følger strategien har også utlyst flere forskningsoppdrag. Kunnskapen fra det arbeidet kommer til å være et viktig utgangspunkt for regjeringens videre arbeid. Og arbeidet med hatefulle ytringer er viktig å prioritere også i politiet. Hatkriminalitet skal ha prioritet i alle politidistrikt. Det lages blant annet en veileder, og det offentliggjør statistikk som viser utviklingen for hatefull hatkriminalitet fra anvendelse gjennom alle ledd i straffesaksjonen. Og det opprettes en videreutdanning innen forebygging og etterforskning av hatkriminalitet ved Politihøgskolen. Ytringsfriheten står sterkt i Norge. Og jeg mener det er bra. Jeg mener at et åpen og en fri samfunnsdebatt er grunnleggende for et fungerende demokrati. Og det betyr at vi alle må akseptere det, og at vi opplever ytringer som vi ikke er enige i, som kan være tøffe, kan være direkte, og som kan være rettet mot oss, også som politikere. Men det går en grense i forhold til hva man sier, hvordan man argumenterer, og når det blir hat, og det blir rettet mot person, mot etnisitet, mot religion. Vi må tåle uenighet, skaffe formuleringer, selv om vi noen gang vil oppleve det som krenkende, og at det er på tvers av våre holdninger. Vi skal likevel ikke tie fordommer igjen, for mange hatytringer er basert på fordommer. Noen er personlige, rettet mot politikere, folk som står i bresjen. Og det er helt riktig, hatefulle ytringer kommer ikke på sosiale medier. En som har vært sjef for innvandringspolitikk i Norge vet det. Da får du det fra begge sider. Men du fikk det gjerne med skjelvende håndskrift fra den ene siden den gangen. Det er lenge siden, nå har alle fått seg PC og er på Facebook. Men fordommer er noe annet. De skal ikke ties igjen. De skal frem i lyset. De skal diskuteres. De skal debatteres. Og jeg mener vi skal snakke de i stykker. Vi skal snakke om hvor feil det er, og hvor ribbelt det er, og hvor bekjempe at det sies. Formuleringer på nettet bidrar til at de hatefulle ytringene spres raskere, og det når flere.
Det er nå betydelig flere når man snakker søppel om for eksempel en byråd i Oslo, eller en ungdomspolitisk leder, eller en ung kvinnelig politiker, eller en jente i minoritetsmiljøene som opplever krysspresset mellom det både å ta opp spørsmål i sitt eget miljø, og samtidig bære hijab, og derfor bli en symbol på det samme miljøet i deler av det norske samfunnet. Ytringer skal være, kan være skjult i lukkede grupper. Det kan være inne i nettverk av mennesker som snakker i ekkokammer. Men min erfaring er det, det skvulper alltid over. Og hvor mange sånne ekkokammer som sprer sine fordommer på nettet, er nesten helt utrolig. Det gjør det selvfølgelig også mer krevende å ta til mot med det. Jeg ser påstander og saker som er 20 år gamle, resirkuleres gjennom disse ekkokammerne og kommer opp tilbake. Og gjerne rettes mot enkeltpersoner. Men det er likevel viktig å ta til mot med det. Og jeg ser at flere og flere også gjør det. Men jeg hører også at mange også føler seg etter hvert utmattet hvis de har stått i mange måter. Men vi må alle tørre å ta ansvar. Vi må våge å ta til mot med det. Svaret er at det er uakseptabelt og viser at vi ikke mener det. Og viser at vi svarer så at det blir uakseptabelt det som sies og viser at vi ikke mener det samme. Og når vi ser hatefulle ytringer oftere enn tidligere, så er det viktig å si en ting. Vi må ikke bli immune mot hatefulle ytringer. For de siste årene så har viktige stemmer trukket seg vekk fra den offentlige debatten. Rett og slett fordi vi opplever at belastningen blir for stor. Den undersøkelsen som LDO legger frem her i dag, viser at flere kvinner enn menn holder seg unna kommentarfeltet. Det tror jeg vi som kvinner kan forstå. For det er utrolig mye sterkere ord som ofte brukes mot kvinner, og så kjønns- og sexistiske uttrykk som brukes. For hver person som slutter å ytre seg fordi de mottar hets og trusler, jo mindre blir faktisk det demokratiske samfunnet noe. Derfor må vi ha et viktig standpunkt, nemlig at ingen skal mobbes til taushet. Og det er faktisk alles ansvar å gjøre det. Vårt mål er et åpent og inkluderende samfunn. Vi skal ha et samfunn der det er plass til alle, hvor alle kan si det de mener, men si det med respekt for hverandre, uten av frykt for å bli utsatt for trusler eller trakassering. Det er viktig for å ha et levende demokrati og for å ta vare på ytringsfriheten. Disse verdiene kommer til å bli utfordret hvis flere opplever at de står utenfor fellesskapet. Og det er viktig å huske historien. Søndag var det 75 år siden deportasjonen av norske jøder. Vi opplever alle det som brutalt. Toppen på brutalitet, toppen på umenneskelighet. Men før at det skjedde, så tegnet man et fiendebilde. Man hadde fordommer. Man spredde hat. Det var altså hatefulle ytringer og fordommer som ble til hatefulle handlinger. Hvis vi skal vaksinere vår verden for å komme dit igjen, så har vi alle et ansvar for hvordan vi omtaler andre. Både rundt middagsbordet, på nettet, og det som har arbeidet med å bekjempe hatefulle ytringer gjøres hver eneste dag. Og derfor er det viktig at vi har en handlingsplan. Det er viktig at LDO jobber. Men det kommer ikke til å være sånn at det er politikerne som løser dette problemet. Det dreier seg om at vi sammen som samfunnsmennesker tar fatt i dette og gjør det med det. For mange av de som gir den type uttrykk opplever jo også at de kanskje står litt på siden av seg. At de ikke fikser det politisk korrekte ordskiftet, og så faller de ned i å bruke sjikane og utskjelling. For de opplever en form for angrenelse fra resten av oss. Derfor er det så viktig at vi jobber tidlig, vi jobber med barn, vi jobber med foreldre. For det som sies rundt middagsbordet preger også hva barn sier andre steder. Og så jobber med empatien som alle trenger å ha med seg. Så selv om regjeringen kommer til å bidra og jobbe med grunnlaget, forskningen, alt som skal ta bakgrunn for dette, så er det først og fremst et felles prosjekt for det norske folk å stoppe i rettfull.
viktigste som ble sagt her var nettopp det at vi ikke må bli immune mot hatefulle ytringer. Det det som skjer når man blir utsatt for det. Vi har også fått ordfører i Oslo, Marianne Borgen. Vær så god. Kjære alle sammen. Jeg utrolig glad for denne konferansen her i dag. Og jeg glad for at den holdes akkurat midt her i hjertet av Oslo. Temaet for konferansen absolutt høyaktuelt, det sa jo også statsministeren. Hatefulle ytringer på nettet dessverre blitt noe som har stor utbredelse. Hvordan skal vi greie å stoppe det? Og dermed sikre et debattklima uten hat og sjikane jo det store spørsmålet. Det handler om hva slags samfunn vi vil ha, og hvordan vi kan sikre ytringsfriheten med gode og helt nødvendige debatter. Jeg vil også gi stor honnør til Likestillings- og diskrimineringsombudet som nettopp arrangerer denne konferansen. Jeg ser frem til også å høre resultatene av undersøkelsen som vi skal få høre senere i dag. Og også at det så mange spennende, kompetente foredragsholdere som senere skal komme med sine synspunkter på dette viktige tema. Ytringsfriheten står sterkt i vårt samfunn, som også statsministeren har stor vekt på. Og det vi nok både alle stolte av og veldig glad for. Det jo en helt sentral menneskerettighet og en grunnleggende verdi i vårt samfunn. Respekten for menneskeverdet og meningsforskjellene viktig i ethvert demokrati. Når ytringsfriheten settes på prøve, da settes også hele vårt demokrati på prøve. Nå ser vi at hatefulle ytringer og hets på nettet fører til at folk trekker seg fra debattene, og at det fører til angst, usikkerhet, fysisk og psykiske plager, og dermed også et skadelig debattklima. Da det vårt felles ansvar å gjøre noe med det. Dette kan ikke og skal ikke være den enkeltes ansvar alene å håndtere. Jeg ser med fortvilelse og ganske så stort sinne og harme at flere kvinnelige politikere, for eksempel her i Oslo, til tider utsettes for et ekstremt press der hets, sjikane og trusler innskrenker deres frihet gjennom medieomtale og kommentarfeltene. Forrige ukes omtale av byråd Dan Marie Berg i Nettavisen et grelt eksempel på det. Ofte rammes kvinnelige politikere hardest og mest brutalt. Dette kan ikke fortsette og gjør meg ganske så rasende. Barn og unge også storforbrukere i tidlig alder av ulike nettplattformer. Vi som voksne jo viktige rollemodeller for barn våre. Og viktige veiledere også for barn og barnebarn. Vår atferd som voksne på nettet viktig. Og derfor det som skjer nå ute på nettet, det får også store konsekvenser fremover. Jeg glad for det også statsministeren sa, man også fra regjeringens side og regjeringsstrategi også har et spesielt fokus på barn og unge. Nettopp for å bekjempe hatefulle ytringer. For barn og unge som jeg sa, storforbrukere av nettbaserte fora og grupper. 90% av alle barn og unge mellom 9 og 16 år bruker daglig digitale verktøy som nettbrett, PC og spill. Og praktisk talt alle barn fra 9 år oppover har tilgang på mobiltelefoner. Og jeg treffer mange barn. Og barna forteller om ubehageligheter som de opplever på nettet. Både i kraft av hatefulle ytringer og misbruk av bilder som de opplever som både støtende og diskriminerende. Barn forteller også om trusler og krenkelser, hets og sjikane, grunnet hudfarge, religion, seksuell orientering, nedsatt funksjonsevne, utseende og også knyttet til holdninger. Jeg møter også mange barn som forteller om disse ubehagene uten at det reageres. For det ingen sosial kontroll i disse foraene. Aggressive utsagn møter ikke motbør. Barna får ingen reaksjon, hjelp eller veiledning. Skadelig jargong og hets mot enkeltpersoner og grupper får utvikle seg fritt i sosiale fora der barn og unge deltar. For voksne stort sett ikke til stede på de arenaene barn og ungdom ferdes. Hatprat får altså utvikle seg helt fritt. Og dette jo en alvorlig problemstilling. Og ungdommen som jeg nettopp traff her i forrige uke forteller og egentlig det samme som de voksne opplever når de utsettes for hets og sjikane. Jeg har et par sitater. Og en som fortalte, jeg så dårlig fordi jeg visste at det kunne komme en melding. Og det stresset meg så innmari, så jeg lå våken hele natta, for jeg visste ikke når den kom til å komme.
Og flere har fortalt meg at de har mistet helt selvtilliten. At det hjelper ikke hva de gjør, for de kommer til å bli sett på som enten horer eller på annet vis i negativ forstand. Og disse klare meldingene fra barna krever jo selvfølgelig handling. Der både barnehager og skoler må ta et større ansvar, og det er laget noe materiell på dette, som også statsministeren la vekt på i sitt innlegg. I tillegg må selvfølgelig også foreldre i større grad bry seg om hva barna opplever på nettet. Så, som du forstår, hatefulle ytringer starter tidlig og forplanter seg fort. Og det er disse barna og ungdommene, som jeg har møtt mange av, både i jobben min som ordfører, men også i 16 årene jeg jobbet i Redd Barna, som er morgendagens debattanter. Og det er de som også er morgendagens skribenter på alle digitale plattformer og medier. Det handler om holdninger, og det handler om å utvikle forståelse for hvordan andre opplever vår atferd og våre handlinger. Derfor er det ekstra viktig at vi som er voksne er gode rollemodeller for våre barn. Og vi må ta på alvor hvordan vi kommuniserer vårt budskap, og hvordan vi omtaler hverandre i offentlige debatter. For vi er alle med på hver eneste dag å definere hvor grensene går, og hva det er greit å si, og hva det er greit å skrive. Jeg er mye ute i Oslos bydeler, og fredag kveld så var jeg på idrettsklubben Sterling på Tøyen. Der snakket jeg med mange av ungdommene der med minoritetsbakgrunn. Og det var en ung gutt som satt ved siden av meg, og i samtalen så sa han: «Jeg føler at de pisser på meg. De tar meg ikke på alvor», sitt på slutt. Ja, så sa han også: «Jeg blir ikke forbannet». Jeg spurte han: «Hvem som gjør det?» Og så svarte han: «De som bestemmer, og de som har makta». Og så så jeg på han, så sa jeg, «Sånne som meg», sa jeg. «Nei, eller ja», svarer gutten. «For jeg blir ikke forbannet. Ingen hører på meg». Og vi vet at mange i vårt samfunn føler seg på siden av samfunnet, at de ikke får mulighet til å delta på like linje som oss andre, at de ikke blir tatt på alvor, føler seg utenfor, føler seg ikke tatt vare på, ikke respektert. Det skaper en grobunn for hat og ekskludering. Derfor er også bekjempelse av utenforskap og fattigdom en viktig del av denne debatten vi skal ha her i dag. Når nettrollene fritt får boltre seg i kommentarfeltene til synlatene uten noen form for begrensninger, så flyttes grensene for hva som oppfattes å være akseptabelt. Når byråd Lan Marie Berg ikke kan bevege seg fritt rundt i byen lenger, grunnet trusler fordi sikkerheten hennes er i fare, så har vi et felles ansvar. Et slikt samfunn vil jeg ikke ha. Det gjør meg fortvilet, og det gjør meg forbannet. Dette er et felles demokratiproblem. Og vi ser alle at det er særlig unge kvinnelige politikere som også er spesielt utsatt og rammes. Og jeg registreres at mye av hetsen leveres av sinte menn som hele tiden tøyer grensene. Vi skal selvfølgelig tåle debatt, slik også statsministeren er inne på. Vi skal ha tøffe diskusjoner på politiske standpunkter og på politiske vedtak. Det må enhver politiker tåle. Men når truslene faller og sjikanen overtar for saklig kritikk, og det fører til reell utrygghet, da kan vi sitte stille og la det skli. Slik jeg opplever at vi ofte gjør i dag. Jeg ser frem til dagens konferanse og håper at vi kan finne frem til mer effektive og samlende reaksjonsformer for å stoppe og begrense hatet og sinne, som ødelegger debattklima, og som også fører til at noen velger å ikke delta i den offentlige samtalen. Jeg tror alle som opplever hatefulle ytringer, opplever ubehag og usikkerhet. Og ja, vi blir også redde. Og det er skummelt. Å sette offentlig søkelys på dette, slik denne konferansen nå gjør, så tror jeg at det kan føre til holdningsendringer. Jeg håper at vi vil få til en offentlig reaksjon, slik vi ser med MeToo-kampanjen, som klart og tydelig viser at vi ikke lenger finner oss i å bli trakassert og misbrukt. Vi politikere, dere som er journalister, redaktører, fagfolk fra ulike steder, og jeg som ordfører, har en viktig og et stort ansvar for å være gode forbilder når vi ytrer oss i alle typer debatter og medier. Men vi har også et stort ansvar å ikke bringe fordommer videre. Og vi må si klart og tydelig fra når vi opplever at andre enn oss selv blir trakassert eller bringer fordommer videre. Hvor går grensen? Og hvor mye skal vi tåle i det offentlige ordskiftet, og hvordan kommuniserer vi som ansvarlige?
det sentrale spørsmål. La oss håpe at det samme skjer med nettrollene som med andre troll, når vi snakker det i stykker, at når sola skinner på trollet, så blir det til stein som ikke lenger til fare for noen. Jeg tror det langt fram til vi kommer dit, og jeg tror dette en jobb som vi må gjøre kanskje kontinuerlig framover. For vi alle mennesker, og vi skal ikke la oss skremme av hverken nettroll eller andre, men da må vi stå opp for hverandre, og vi må gjøre det sammen. Tusen takk. Hets, trusler, sjikane, kjipe kommentarer,
I går så hørte jeg om dette blandet også sammen med sosial kontroll og personforfølgelse, sauset sammen. Og det gir ikke meg som politiker de verktøyene jeg trenger for å kunne løse de ulike delene, selv om jeg også ser at det kan henge sammen. Og så har det også noe med personifiseringen av samfunnsdebatten å gjøre, for at overskriften på denne jo da personlige erfaringer med hets og sjikane. Men hvorfor kan ikke jeg som politiker gå i studio og snakke om hets og sjikane uten å måtte dele en personlig erfaring? Fordi for min del så kan det også det bety at det eskalerer faktisk mine opplevelser. Og det ikke grunnen til at jeg i samfunnsdebatten, og det ikke derfor jeg ønsker å ta denne debatten heller. Det tar jeg heller på vegne av de som opplever langt verre ting enn meg. Og jeg husker blant annet en samtale med Marie Simonsen, hvor hun fortalte om sin innboks, og at hun fikk så mye drapstrusler, at hun ikke visste hvor hun skulle gjøre av dem. Hvor jeg sier, ja, men kjære deg, du må politianmelde alt. Nei, vet du hva, det har jeg ikke tid til. Og det har jo noe med hva statsministeren var inne på også. Vi må ikke bli immune for det som faktisk foregår, men da må vi også ha politiske verktøy som vi kan bruke mot de som, utnytter dette. Og akkurat som i MeToo-kampanjen, som vi ser nå at noen begynner å bli lei av, og jeg tenker at kjære Aftenposten, kanskje du som er kommentator der, hvis du litt lei nå etter tre uker med samtaler om MeToo, tenk deg hvor lei vi som sitter og mottaker av dette. Ord ikke aldri, men ord kan bli det, og holdninger respekteres definitivt i hva vi gjør. Så om vi konsekvent ansetter Ola foran Mohammed, alle kvalifikasjoner er helt like, eller Ola foran Kari, alle kvalifikasjoner ellers helt like, så kan det være en form, altså et uttrykk for holdninger. Eller om vi på myndighetenes oppfordring griper til vår nærmeste machete og begynner å drepe våre naboer, slik vi så i Uganda. Det et resultat av hatefulle ytringer og en kampanje. Og vi må huske på at det forskjell. Men jeg har egentlig aldri engasjert meg i debatten om ytringsfrihet på grunn av meg selv. Men utfordringen var da andre og hvordan de opplevde det. Og blant annet kollegaer som fortalte om sine opplevelser med sjikane, grov krenkende seksuelle meldinger, hvor de gikk og anmeldte til politiet, og politiet sa ikke snakk om dette offentlig, for da eskalerer det bare. Og det smart av politiet, fordi da slipper jo de å få oppmerksomhet på manglende ressursbruk, og eller at man faktisk burde fokusere mer på det som blir et problem, og det som innskrenker det enkeltindividets liv. Men vi så nettopp trengte ganske tidlig, og da snakker jeg nå om 2005-2007, det over 10 år siden, var jo nettopp oppfølging av saker som satte en presedens som kanskje kunne ha unngått at vi havnet der hvor vi i dag. Jeg synes det litt trist at vi 10 år etter snakker om omtrentene. Men vi må skille mellom det som kontroll, mobbere, netthets og at det generelt et hardt debattklima på nettet, provoserende ytringer, politiske spissformuleringer og det som hatefulle ytringer. For ellers så kapitaliserer vi hva hatefulle ytringer kan føre til og har ført til gjennom historien. Og dette ikke noe nytt. Alltid når det kommer et nytt sosialt medium som gjør at vi kan uttrykke oss til et bredere publikum, så det alltid en av de jævla der ute som kommer til å bruke den muligheten til å gjøre noe som merkelig. Ja, de første tingene som skjedde da vi oppfant trykkpressen, var nettopp det at man begynte å trykke smådjevler som satt og bæsjet på hodet til prestene som protest mot den katolske kirke. Så dette ikke noe nytt. Vi bruker de mulighetene vi får, dessverre. Homo og hore var også gangbart da jeg vokste opp, og det over 25 år siden. Dette ikke nytt, men vi må huske på hva hatprat da dehumanisering av jøder. I Rwanda, der hutufolk definerte tutsier som kakerlakker. Islamister som definerer vestlige vandre som gyldige ofre for terror. Forfølgelsen av de muslimske rohingyaene i Myanmar, og 60 000 marsjerende nasjonalister i Warszawa for bare 2 år siden. Og også den hatpratet vi ser til daglig på nettet i Norge. Vi må huske på allikevel at Norge et bedre land enn de aller fleste. Å vokse opp som kvinne, som muslim, som homo, selv om du utsatt for netthets, sjikane og også mobbing i skolegården. Fordi vi har et lovverk, og fordi politikerne stort sett har gjort jobben sin for å beskytte enkeltindividene, og så har man ikke gjort mye raskt nok for å kanskje unngå å kreve mye av det som vi ser i dag. Og dette må vi kunne ta tak i uten å devaluere. Vi må sette grenser mellom hva som faktisk hatprat og de store konsekvensene vi har sett i samfunnet før oss, og uten å devaluere de opplevelsene fra de som faktisk opplever det som person i dag.
For det ikke alltid flere virkemidler som skal til. Det å bruke det lovverket vi faktisk har. Og så jeg litt uenig med statsministeren som sier at det ikke en politisk oppgave. Nei, det ikke bare en politisk oppgave. Men vi så jo på et tidspunkt at vi hadde et lovverk som i 2012 gjorde at en hatblogger fra Bergen ikke ble dømt for hatprat da han gikk ut og oppfordret til drap på politifolk på bloggen sin. For bloggen var ikke definert som offentlig rom. Seriøst. Bloggen et offentlig rom, og du kommuniserer til flere, og det faktisk forbudt. Og da endret man jo da også intensjonen i lovverket. Det et høyst reelt problem, så jeg prøver ikke å underminere det, bare som det jeg har sagt. Fordi når hatefulle ytringer virker, så skremmer det de som utsettes for dem direkte. Men det bidrar også til at negative holdninger skal for de som utsettes indirekte, gjennom at de assosieres inn i samme gruppe. Og det kan også føre til at samfunnet ender seg i en retning vi ikke ønsker. Og derfor det bra at det settes på dagsordenen, og jeg for min del har heiet fram hatefulle ytringer egentlig på nettet. Fordi som feminist så har jeg følt at jeg snakket i 15 år om alt den misogynien kvinner ble utsatt for, uten å få gehør for det, og plutselig kunne jeg bevise det, for det sto jo snart på hvitt. Så derfor jeg faktisk for at vi får dette fram i lyset. Så hatefull ytring, det å true eller håne noen fremme hat og forfølgelse og forakt overfor noen på grunn av deres hudfarge, nasjonale eller etniske opprinnelse, religion, livssyn, homofile legning, leveform eller livsvei. Det altså ikke en hatefull ytring nødvendigvis, når tidligere SSB-direktør Kristine Meier får en melding i innboksen sin med følgende: du en maktsjuk fitte som manipulerer forskning. Eller manipulerer, han klarte ikke til at hele tiden skrev manipulerer. Fordi folk her har også et litt anstrengt forhold til norsk rettskrivning, så du klarer jo ikke å finne ut hvem det Men setningen «du fortjener en kule i bakhuet», den fikk han rett i. Så han skal i hvert fall ha det at han høres hatefullt ut, men jeg mener at det fortsatt er lov å hate enkeltpersoner, eller misliker sterkt. Jeg gjør det, og jeg har helt oppvist at det mange som misliker meg sterkt. De har også lov til å gi uttrykk for det, men de har ikke lov til å true meg. Det forskjellen. Og en litt truende melding legitimerer ikke et VG-oppslag, synes jeg. Det lov å mislykke for å gi uttrykk for det. Men som debattredaktør i en nettavis for 10 år siden, så husker jeg at vi diskuterte mye internt. Hvordan skulle vi håndtere det som kom av innlegg hos oss? Og av og til både mailet eller ringte jeg brukerne våre for å si fra hvorfor vi hadde sett meldingen, om de kanskje kan uttrykke seg på en annen måte. Fordi jeg kan forstå at de kanskje hadde et spørsmål eller et innhold som de gjerne ville publisere, eller hjelpe dem å publisere, men vi kunne ikke ha det sånn som det stod der. Og så mente de seg misforstått. Og så lurte jeg på, hva mener du at jeg misforstår i setningen «du fortjener en kule i bakhodet»? Og da ble det ofte stille. Vi skjønner ikke egentlig betydning alltid av hva de skriver, men det de som skjønner betydningen av hva de skriver som farlige. Så vi diskuterte i redaksjonen om grensene skulle gå, for vi hadde en strategi om at hvis vi hadde kommentert med fullt navn, så kom ikke bare nettdebatten til å bli bedre, men folk kom til å skjerpe seg. Men det underlig hva folk under fullt navn får seg til å faktisk skrive. Og overraskende mange synes det helt greit å skrive at man burde kappe huet av alle muslimer og stå og sende dem ut av landet. Og så egentlig er poenget med å sende dem ut av landet etter å kappe huet av dem. Det vet ikke jeg. Men de mente også at enkelte kvinner burde kunne voldtas under fullt navn. Og det skremmer vekk de stemmene som de ønsker å ha i kontrollen, og det fortrenger mennesker i samfunnsdebatten, og det et problem. Men jeg synes det var interessant da plutselig dette ble en diskusjon i nettavisene, og dette her begynner nå å bli 7-8 år siden, så ringte journalister til meg og spurte om de kunne få mine personlige opplevelser. Og dette er også grunnen til at jeg er skeptisk til personlige opplevelser. Så en av de jeg tipset om, la oss kalle han Bjørn, fordi han faktisk heter Bjørn. Han hadde lagt inn en kommentar om at det burde voldtas. Og jeg tenkte, ja, vi har lagt inn en full plan. Så la oss få da herre en dagsavis til å ringe deg. Og så tenkte jeg at yes, det er på tide at noen faktisk setter disse folka til å ha ansvar for det de skriver. Og så var jeg veldig glad for at de ga det takvart i denne saken, og så kom til å finne flere og lage presidens ut av det. Det som skjer er at Bjørn, han får en tosiders helportrett i denne avisen, hvor han får lov til å snakke om at han ja, men selv om jeg litt krass i debatter og sånn, så jo en alternativ stemme i samfunnsdebatten. Jeg har aldri fått et portrettintervju i denne avisen. Så det ikke slik at Troll spekker når du tar den frem i lyset. Faktisk så kan det hende at det soler seg glansen av deg. Yay! Fri presse. Tusen takk for hjelpen. Så, vi var i en debatt om digital vold.
litteraturhuset I går, og jeg synes at min kollega I Rødt, Bjørn Moxnes, fra et interessant poeng, og nettopp opprette med asymmetriske maktforhold I arbeidslivet og seksuell trakassering. Og det kan du også overføre til disse debattene. Når det gjelder maktforhold I nettavisen, så det ingen tvil om at eliten over debattstreken. Når det gjelder kommentarfeltet, og folk flest under I kommentarfeltet. De skriveføre og de med status, de får kronikkplass. De kommer til Dagsnytt 18. De andre blir skjøvet ned og under I kommentarfeltet, som veldig få leser, og som veldig få vil egentlig si at de har en stemme I samfunnsdebattene. Og I tillegg så kaller vi dem nettopp. Og I tillegg så sier de at de ikke verdt noe, og deres meninger ikke verdt noe. Lene Målslitt jo fra Arbeiderpartiet, da også fra Smakegård, og noen ganger så det jo en grunn til at folk forbanna. At de hater politikere, og det jo også fordi at de føler at de ikke har kommet fram I systemet. Og min refleksjon som debattredaktør var nettopp det, at når vi har over 600 000 mennesker I Norge som I arbeidsfør alder, som ute på arbeidslivet, så det mange timer I løpet av den dagen du sitter og ser I veggen og lurer på hva livet egentlig går med. Og har du vært sviktet av noen da, så kan det hende at da har du tilgang til PC og internett, så gir du uttrykk for det på den minst mulige, den måten, så kanskje hjelper deg minst når du får vært et utløp for meg. Og så kaller vi det nettroll I tillegg, uten å tenke på at dette kanskje kan være en asymmetrisk maktforhold, og at vi også gjør det samme mot dem som vi ikke vil at de skal gjøre mot oss. Og jeg har snakket med dem, og vi opplevde jo at det kanskje var gode grunner til at det var ute på arbeidslivet, enten det psykiske var det som hadde slått dem ut, eller det som også hadde slått inn etter å ha vært utenfor en lang tid. Men de som går etter deg, går etter en gruppe eller attributter som du ikke nødvendigvis kan velge selv, som for eksempel kjønn, legning, hudfarge. Det dessverre hvit middelalderlig mann som fortsatt liksom sjamblongen I den norske offentlige debatten. Og da blir alle som har attributter som noe annet enn det, legitime mål, det dit sverden går. Og jeg må jo si det fra høyre, jeg liker hvit middelalderlig mann, altså. Jeg synes at de skal få lov til å ha en stemme I samfunnsdebattene de også. Men svermene hater en dirigeres som de som skiller seg ut. Så skal vi ikke tippe helt over til at alt blir til hashtag white panel. Jeg har faktisk ikke telt over, men jeg tror dere godt innenfor. Altså ikke white panel, men at det kommer folk med ulike tilfeller. Men vi skal ikke diskvalifisere de som hvite middelalderne eller menn heller. Og det har, synes jeg, snart blitt et sånt samfunnsproblem, at alt et stort samfunnsproblem. Og vi kan ikke dra det dit heller. Så er det mange som mener at internett har vært en frisett på absolutt ytringer, og som jeg sa, så tegnet som I 2012 så frafalt man da stiftelsen mot Eivind Berge for å oppfordre til drap på politifolk I sin blod. Høyeste rett fastslo at trygt skrift og offentlig sted I den gamle straffeloven ikke omfattet internett. Det har de endret på. Så ja, vi som politikere og samfunnets del må legge til rette for at man faktisk kan ettergå og forfølge det som forbudt ved lov og skal være det. Det vi alle for. Og jeg helt enig I regjeringens erklæring der de skriver at ytringer som sprer hat mot mennesker ikke kan tolereres. Noen ytringer forbudt ved den norske lov og skal straffeforfølges. Men da må vi altså sette presedens for det. Men andre hatefulle ytringer kan få alvorlige konsekvenser for enkeltpersoner, grupper og hele samfunnet. Og jeg hørte Mani Hussein, som kommer hit litt senere i dag Morris fortalte på radio, at han av og til tok kontakt med de som skikarnerte han, og så sa han at hvis de bare hadde satt meg ned, jeg ned sammen med en to minutter over en kopp kaffe, så hadde de sikkert oppdaget at jeg en helt ordentlig fyr. Og det han jo. Så det litt den dagen I dag, det var litt en hyllest til både La Marie Nienberg og Mani Husteiner, de skamløse jentene, alle de som har hatt ordet I offentlig debatt, og opplevd den kraften bak skikane, men også har reist seg over det og fortsetter. For jeg mener det en verdi at vi får lov, det en privilegium at vi får lov til å ha en stemme I offentlig debatt, og at vi som skikaneres I kommentarfeltet, men vi selv får kronikkplassen. Vi skal huske på at det en privilegium som vi skal bruke, og det skal vi bruke godt. Og så må vi jobbe på mange nivåer for å unngå at flere opplever denne krenkende skikanen. Men så skal vi huske på at alle de som har gått foran oss, jo de som sto gjennom det og reiste seg over det. Og det blir nok min siste oppfordring I dag, at vi må reise oss og stå over det, så skal vi andre gjøre hva vi kan for å legge til rette for at det ikke skal være sånn at våre barn og deres barnebarn ikke skal oppleve det samme.